Ok, yo, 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 gutta, velkommen tilbake til kjærtorsdag-vlog! El! Oi, politiet er her, ass! Politiet er her! Gutta, ikke dra på hjulet, politiet! Åh, nei, ass, dere er fucked allerede, ass! Ja, det går bra. Ikke tenk på det. Skal vi bare kjøre med en gang, eller, til Holden? Politiet er her, Johan! Hvor er du? Åh, du er der, ja. Ok, chill, chill. Ok, vi er her, gutta. Vi er på The Spot. Det er politiet her som står og venter i snikerpost her. Åh, der kommer det. Det er en reportør her. Det er en reportør fra SVT. Push the pool, swing in your new crib, same hand that you hold with. Swing around like you stupid, king of the town. Yeah, I've been there, you know I'm clean black. Where you and your mids at? Do the smoke, do the one base, pull back. Rooftop like you bring an 88 back. They shooting, oh, I made you look. You were straight to a page in my brown book. Getting big money, play for your time's up. With them gangsters, with them dimes at. Hæ? Ja. Det går bra. Deilig, deilig, deilig!